De fleste er enige om at Kahoot er et fantastisk gøy verktøy å bruke i undervisningen. Både elever og lærere elsker dette verktøyet. Men dessverre så slutter veldig, veldig mange å bruke Kahoot på det stadiumet der vi ser her på skjermen nå, nemlig når seierspallen står der. Og det er først nå som det virkelig finnes nytte i forhold til å bruke Kahoot. Kahoot er nemlig et fantastisk verktøy for formativ vurdering og veldig raskt å samle inn informasjon om den enkelte elev. Noe som er veldig, veldig viktig hvis dette skal fungere godt, det er at elevene opptrår med sitt eget navn. Her har jeg bare fornavn. Hvis du har mange Mariuser i klassen, så er det viktig å presisere at når du bruker Kahoot, så må alle opptrå tre med ekte hele navn når du skriver inn nickname i Kahoot. Men hvis du gjør det, da får du mye positivt og bra du kan bruke undervisningen etter du er ferdig med Kahooten, og den skal jeg vise nå. Og hemmeligheten, den ligger her på den som heter Get Results, som ligger til høyre her etter vi er ferdig med quizzen. La oss trykke på den og se hva som skjer. Her kommer jeg inn. Her får jeg selvfølgelig oversikten over hvordan det gikk i quizzen, men her borte ligger resultatene. Det første jeg skal vise deg, det er denne funksjonen som heter Play Again, eller som vi kaller det for Ghost Mode. Ghost Mode er en funksjon der du kan spille Kahooten en gang til. Og der ofte målet for den enkelte må være å slå seg selv fra forrige gang. Ofte så starter jeg en time med en Kahoot, og så kan vi lære masse mer om tema, og så kanskje avslutter jeg undervisningen med å kjøre den samme Kahooten en gang til i Ghost Mode. På skjermen vil du se da, sånn som her på skjermen, at Mark han leder Kahooten, men Ghost Mode-versjonen av Mark, altså det han gjorde for en tid tidligere, ligger på andre plass. Så det kommer et lite spøkelse foran deg i forhold til hvordan du gjør det. Og hvis du titter på hvordan det ser ut som en mobiltelefon, så kan du se hvordan du legger an i forhold til spøkelset ditt. Og målet må jo være å slå spøkelset ditt fra en tid tilbake. Ghost Mode finner du alltid her når du har spilt spillet, så hvis du spiller det i starten av timen, la bare nettleseren stå oppe, og så kan du trykke på play again, og så er vi i gang igjen. Det er viktig at elevene kaller seg det samme nickname som første gang de spilte det. Hvis ikke de har lukket nettleseren, så går de automatisk videre. Men hvis det går litt tid og du har lukket nettleseren, så vit at du alltid kan logge deg inn på brukeren din på Kahoot, og så kan du gå bort til høyre når du er inne som lærer, og View all your results er den knapp borte til høyre her som heter. Trykker du på den, ja da får du opp alle tidligere Kahooter, og du kan alltid gå her og velge på play again, eller du kan hente en link til å spille den i Ghost Mode, så du kan for eksempel gi elevene i lekse og ta Kahooten om igjen hjemme i Ghost Mode. Det er litt problematisk, for da må man først ha en datamaskin og kjøre den på, og så må man ha en device å svare med, så man trenger to digitale dingser for å få det til, men det går an. Det neste jeg vil vise deg etter du er ferdig med en Kahoot, det er det valget som heter Save Results. Hvis dere ser her til høyre, så trykker jeg på knappen Save Results, og nå kan jeg velge mellom å lagre det i Google Drive, eller å laste det ned med en gang, og jeg trykker nå på å laste det ned med en gang. Det som skjer da, nede til høyre, så laster jeg ned en Excel-fil, og så åpner jeg Excel, og sånn ser det ut da. Da er dette en oppsummering av den Kahooten jeg akkurat holdt, og du får masse informasjon, og du har masse informasjon som du kan bruke til å lage tilpasset undervisning til den enkelte elev, ut fra de svarene det er gitt på Kahoot-quizzen. Jeg skal nå bruke disse svarene til formativ vurdering. La oss se hvordan det foregår. La oss først titte på den oversiktssiden som vi er på nå. Her får jeg en god del informasjon, som hvor mange spillere jeg hadde med, hvor mange spørsmål det var i quizzen, og så videre. Og hvis vi ser helt nede i Excel her, på de forskjellige fanearka, så kan jeg gå inn og se på hva de svarte på de forskjellige spørsmålene. Den jeg pleier å bruke, det er den som heter Question Summary. Jeg holder ofte på med Flipped Classroom,
Og det jeg gjør da, det at jeg ofte sjekker om hva elevene har fått med seg hjemme siden hjemmeøkta, før vi går i gang med oppgave på skolen. Og da tar jeg ofte en Kahoot-quiz. Nå jeg inne i Excel. Nå går jeg ned i høyre hjørne, og så zoomer jeg meg litt inn. Det var altså 50 studenter dette her, så det ganske mange som har svart. Som dere ser av fargene her, så representerer grønt riktig svar, og rødt representerer feil svar. Og forutsett at jeg har klart å stille gode spørsmål som dekker læringsmålene i det undervisningsopplegget vi holdt på med, så kan vi nå, ut fra når jeg skal undervise på skolen, så kan jeg se at her har jeg spørsmål nummer 1, det har de aller, aller fleste skjønt. Det har de også på spørsmål nummer 3, så da bør ikke jeg bruke så mye tid på spørsmål nummer 1 og 3. Men hvis jeg titter på spørsmål nummer 2, her ser jeg jo veldig tydelig at her er det mange av studentene som ikke har skjønt svaret. Og da må jeg enten gå og titte på om det noe feil med spørsmålet, eller som jeg kanskje forklare dette tema til elevene en gang til. En annen ting som jeg ofte bruker for å differensiere, la oss nå tenke oss at spørsmål 4, det det sentrale spørsmålet i dette spørsmålet. Har du denne quizen, unnskyld. Har du ikke skjønt spørsmål nummer 4? Ja, da sliter du faglig. Så la oss titte hva jeg gjør for noe. Da går jeg inn, og så merker jeg de cellene som har med titler på toppen, og så passer jeg på å få med meg alle studenter, elever. Jeg bruker litt studenter, elever litt om hverandre. Så merker jeg altså alle disse her med overskriftene, og da går jeg inn i Excel og bruker en funksjon i Excel, og da går jeg på data, skillekortet data, og så har jeg et valg her som heter sorter, og så velger jeg et valg her som heter sorter etter, og da var det, vi sa at det var spørsmål nummer 4, altså question 4, som var det viktige, da trykker jeg på den, og så trykker jeg på OK. Det vi vil se da, når han har sortert det, så vil jeg se at jeg har samlet alle de elevene, som da en 6-7 stykker her, som ikke har svart riktig. Og hvis jeg titter bort her på navnene til de som har svart, hvis jeg drar i Excel på denne måten, så ser jeg hvilke navn det er. Nå det så mange her, så nå må jeg zoome inn, men da skal jeg gjøre det, så skal vi gå opp og se hvilke disse elevene mine nå, som ikke har skjønt dette her. Noen kan selvfølgelig synes at dette her å henge ut elevene, men her går jeg inn og ser at det disse som faktisk trenger denne hjelpen. Og jeg kan da enten rope opp disse navnene, eller jeg kan ta Ctrl C, og så kan jeg gå over i Word for eksempel. Og så kan jeg lime inn disse navnene, og så kan jeg for eksempel ta den her opp på prosjektoren, og så sier jeg, nå vil jeg ha at disse elevene kommer ned i hjørnet, for da vet jeg at jeg må jobbe ekstra med de som ikke har klart å svare på dette essensielle spørsmålet for akkurat dette fagtemaet vi jobber med nå. Så neste gang du ferdig med en Kahoot, så håper jeg at du tenker på, det interessant for elevene å ta denne quizzen en gang til? Hvis ja, bruk Ghost Mode, og hvis du vil bruke disse svarene du får i Kahooten til en slags kartleggingsprøve i forhold til hvor du skal legge inn støtet i forhold til å hjelpe den enkelte elev, så anbefaler jeg deg å laste ned svarene til Excel for å se nærmere på det, og eventuelt trekke ut informasjon som du mener du trenger. Det du også kan gjøre, det at du kan se på enkeltelever, hvis jeg zoomer meg litt ut igjen, det at jeg kan gå og titte på en kolonne, eller unnskyld, en rad med en elev, og så kan jeg se om en elev har masse rødt bortover, altså ikke klart noen av spørsmålene. Da det helt klart en elev som trenger mer hjelp med dette temaet. Det siste jeg skal vise før jeg gir meg i denne filmen, det noe som heter for Team Mode. Vanligvis når du lager en quiz i Kahoot, så ender du opp med å få spørsmålet som du ser her i bildet nå, om du skal ha det i Classic Mode eller Team Mode. De fleste bruker Classic, men jeg skal kjapt fortelle hva Team Mode er. I Team Mode, da kan du få elevene til å gå sammen i lag. Og det jeg liker så godt med Team Mode, det at det en diskusjonstid
før elevene svarer på spørsmålene. Hvis jeg skal ha noe å utsette på Kahoot, jo det at den rett og slett ikke noe refleksjonsverktøy. Det om å gjøre trykke raskest mulig for å få mest mulig poeng. Derimot så liker jeg veldig godt Team Mode, der vi i Team Mode går inn og kan diskutere i 30-60 sekunder. Jeg litt usikker på hvilken tid det ligger i Kahoot akkurat nå, men man kan diskutere en tid før denne nedtellingsklokka går, og poengene begynner å starte, så man får en viss refleksjonstid. Og sånn som det ser ut på skjermen nå, kan det se ut, og da står det, da må man velge et navn på laget, og så kan man skrive hvilken navn som tilhører det enkelte laget, og så har man en felles device, og så tar en på laget den avgjørelsen og trykker felles for laget. Men da har vi denne med sosiokulturell, dette at man samarbeidslæring, at man diskuterer i gruppa før man sender av gårde svaret. Og det jeg hadde ønsket meg fra Kahoot, det var at jeg som lærer kunne bestemme hvor lang den refleksjonstiden er. Per juli 2017 så er det sånn at den bare 30 sekunder, men vi håper vel at Kahoot tar til fornuft, og at vi som lærer kan bestemme hvor lang den refleksjonstiden skal være før svarprosessen starter.